oppskriften er enkel, men den er veldig vanskelig å kopiere. Det vet uten tvil de fire som nominerte her og nås publikum. Velkommen tilbake til Gullruten 2005. Innimellom så kan man lure litt på hva det som skaper en kjendis. Vil du ha litt mer applaus? Pris. Og fremdeles så det opp til dere der hjemme å stemme på deres favoritt. Det mange som mener at det brukes alt for mye tid til å se på TV. Men det egentlig bare en myte, for en stor europeisk undersøkelse viser... Velkommen tilbake til Gullruten 2005, direkte fra Grieghallen i Bergen. I del 2 får du blant andre møte Christine Koht, Rudi Klaas, Christian Ødegaard, Guri Skanke og Fredrik Skavlan. Fra Grieghallen i Bergen, dette Gullruten... Velkommen tilbake til...